I dag så tar vi jaggu meg og lager ei kyllingsuppe. Eller ei suppe med kylling i. Hva skal vi kalle det her da? En indisk inspirert kyllingsuppe. Og det er fryktelig enkelt å lage. Det vi trenger et eple, vi trenger en løk og en hvitløk. Dette skal vi da frese og steke sammen. Og så skal vi ha oppi tomat og kokosmelk og litt krydder. Og krydderet er gurkemeie, 2 teskjeer gurkemeie, 1 teskje chili og en litt stor spiseskje med Gud, at det er mulig. Karri. Rakkeren med karri. Og så skal vi ha litt kylling over. De kyllingene har jeg tenkt å skjære i veldig små biter og steke i stekepanna, så jeg kan strø det over etterpå. Og sammen med alt det i suppa så trenger vi også 6 dl ish med hønsebuljong, kyllingbuljong, fond, whatever, ferdig blandet ut. Og så skal vi ha noen cashewnøtter som vi skal ha oppå, som vi hakker og legger oppå også. Og gulrøtter i staver, små, tynne julienne, da kan vi trene på å skjære. Og vårløk, rå, på toppen. Og det er så enkelt, da kjører vi bare på, dritlett. Da begynner vi med kyllingen, tror jeg vi begynner med. Så vi får stekt den. Og dere vet jo nå, alltid med kylling, så bruker jeg en annen fjæl. Fjål. En sånn en. Og den vet vi også sklir. Gidder vi rote med den nå? Har jeg noe da? Jeg trodde jeg hadde klut her da. Så der. Kyllingen. Og da skal vi få skjært det her i småbiter. Jeg bruker lårfilet, fordi jeg synes jeg både er best, det er billig og det er kjempefint. Og det er ikke så mye, jeg bruker 1 lårfilet per tallerken jeg skal lage. Så nå kommer vi nok til å lage ganske mye mer enn 3 porsjoner suppe. Jeg tenker det er 4 porsjoner, men jeg skal bare lage 3 tallerkener, så da gjør vi det. Skal vi se. Begynner jeg med å skjære det her da med en vakenskarp kniv. I tynne strimler først. Sånn. Så tar jeg de tynne strimlene og skjærer i, holdt på å si, små terninger. Det blir jo det da. Her vil jeg ha små biter. Her kunne du helt sikkert også kjøpt sånn ferdigstrimla, hvis du skal gjøre det kjapt og gærent. Ferdigstrimla kylling. Det hadde ikke vært noe. Det hadde ikke vært noe skam det, selv om jeg ikke hadde klart det. Det vil jeg også si, nå har jeg brukt den kniven her ganske lenge. Dere som har fulgt meg en stund vet at jeg fikk den her av en som ser på. Som i utgangspunktet er Kick-Ass Knife. De selger den jo selv også på Finn. Link finnes vel et eller annet sted i en eller annen video. Jeg ser om jeg finner den, så kan jeg legge den under her på nytt, hvis han har flere. Men den holder seg veldig god og skarp. Jeg har ikke gjort noe annet enn å dra den opp på sånn porselensstav. Sånn, nå skal jeg prøve å ikke ta i noe som helst. Sånn, og i dag tror jeg jeg skal frekke meg så mye til at vi skal ta og lage mise en place til suppa mens vi steker kyllingen. Da kan det hende vi blir stresset. Det får vi se. Da er det rent. Og så tar vi en kjapp, siden vi liksom har vært borti med det, så bitte grann såpe, våtklut. Sånn. Yes, da setter jeg på varme meg opp såpass. Det trengte jeg jo ikke nå da. Ja. Og vi tar sikringen da.
klager den platetoppen litt, men jeg tror det er fordi hvis jeg bruker mye vann på når jeg vasker den, så skjønner den ikke opp og ned på noen ting. Så da må jeg bare ta sikringen og sette den på den. Ellers er det ovnsmakta som krangler. I hvert fall. Nå er vi i gang. Sterk varme på kyllingen, og bare frese over den. Kanskje... Ja, vi prøver å se om hvor mye stress det blir. Nå kan vi se forskjellen på mise en place og ikke mise en place. Sånn. Skjærer opp løken mens vi venter på at stekepanna blir varm. Og den her skal også, som vi gjorde med tomatsausen vi laget, så tok vi jo hele den og kjørte med stavmikseren. Det kommer vi til å gjøre her også. Så det er ikke så nøye hvor smått den skjærer, men det er jo hyggelig å alltid kunne trene da, på å bli best med kniv. På kjøkkenet vil jeg merke, ja. De her hadde ligget litt i løkene, så da tar jeg av det ytterste laget. Sånn, her har det blitt varmt allerede. Hallo, gratulerer med dagen. Ser du, det tok ikke lange tida. Og som alltid, litt salt, så vi salter underveis med det vi jobber med, så vi har litt kontroll. Sånn. Og der kjører vi litt pepper opp. Her er fort gjort, og det gjør ikke noe om den får kjøla seg ned. Det gjør ingenting. Men den skal ikke i suppa og koke sammen suppa etterpå, så den er viktig at den får lov til å bli helt gjennomstekt. Så skjærer vi litt. Sånn. Sånn, du ser med en gang den begynner å jobbe sånn, så blir det mer stress, men det roer seg bare jeg får gjort den da. Sånn, der har vi løken. Et eple, da må jeg skrelle det først, tenker jeg. Ja. La den skrelle her, altså. Da må jeg vaske en skrelle her, da. Skal vi se. Skal jeg bare få vasket den. Ja, at det kommer til å bli noen gode kyllingbiter, det er jo ikke noe å lure på. Sånn. Er den fin? Tar jeg bare den kyllingen, og så gir jeg sil bare for å... Og det er selvfølgelig ingenting som er... Sånn. Da fortsetter vi på eple. Skal jeg vise dere noe som jeg liker når det gjelder å skjære ting. Noen ganger når du skjærer, så vet vi at det henger seg fast på kniven. Og det er kjempeirriterende. Men hvis du i stedet for å skjære har en skarp kniv, og du drar bare spissen mellom, jeg kan ikke forskjell på det, så henger det seg ikke fast. Og da er det mye mer behagelig.
lagre og skjære for eksempel epler, tomater. Det er ofte det samme. Men ost, det er vanskelig uansett. Derfor så finnes det spesielle kniver til ost. Sånn, og så trenger vi hvitløken oppi. Se, da henter vi jo den fantastiske raspa, hvis ingen har brukt den. Nei, der var den. Den, og så skal det være en 2-3 hvitløksfedd. Og her også er det jo som alt annet i verden da. Ikke sant? Selv om du kanskje finner en oppskrift da, som sier at det skal være et fedd med hvitløk, og så tenker du, fader, hvitløk er rågodt, det er jo noe av det beste jeg vet. Da er det bare å ta 2 i, ikke sant? Eller 3, eller... Men du skal være litt mer forsiktig med chilien da. Det har jeg flere eksempler på. At jeg bommer på. Jeg sleit med at jeg hadde for sterk chili. Jeg fulgte oppskrifter hele tiden med hvor mye chili jeg skulle ha i, og det ble så sterk. Så viste det at jeg hadde jo en sånn der, som jeg hadde kjøpt i en av de her Asia-maten, som det sto ekstra sterk chili. Den var jo så sterk at det fytter svin. Men ok, jeg bare tar litt av den. Det skal ikke ha så fryktelig mye, men vi må jo ha så det, så vi kjenner det. Sånn, vi begynner å få varme. Vi kjører på. Og så tar vi hvitløken til slutt, så ikke den brenner seg. Så jeg prøvde å flytte litt på meg, så jeg står nå litt nærmere steketoppen, eller platetoppen. Så jeg vet ikke om det er bedre eller dårligere, eller vi tester noe nytt. Og så har jeg endret litt på lyset her oppe, så ikke jeg får så skarpt lys i ansiktet, men det får vi også ta en titt på etter hvert. Så nå ser jeg mørket begynner å klyve på her også, så kanskje like gjerne bare skal øke ISOen på den. Sånn tenker jeg. Sånn. Og så tar vi hvitløken. Her snakker vi noen minutter bare, ikke sånn fryktelig lenge. Og så vil vi ha i krydderet, og det vil vi også steke litt, for det skaper jo en mye bedre smak. Jeg har vært litt hardent nå, ble det litt overeksponert. Ja, vi klarer å dra den ned, vi gjør vi ikke det? Sånn. Nå er det krydder med futt i. Sånn, og så tar vi hønsebuljongen og tomatene. Og kokosmelka tar vi til slutt for å lage en sånn kremete. «6 dl med hønsebuljong, fond eller whatever suits the purpose. Og en boks med tomater. Det er fader mye det her. Vi skal ha sånn mål og sånn på det. Mye er i den da. 400 gram. Ja. Sånn, og så lar vi den få et oppkok og stå og koke til alt blir mørt og fint. Og så tar vi og legger opp og spiser de greiene her. Nå skal jeg lage mise en place på det vi skal ha oppå suppa. I dag går det sakte, altså. Sånn, så skal jeg passe på også stoppe den, og stoppe den, og den. Sånn. Og da begynner vi med gulrota. Skreller jeg bare den kjapt og gærent. Og så, hvis du har lyst til å bli god til å bruke kniv og skjære med kniv, så er gulrot veldig bra å øve på, for der kan du liksom ikke jukse, for da glepper den.
Så i dag skal vi lage noen julienne, tror jeg det heter, på fransk. Og da lager vi de cirka så lange. Det som trent som fyrstikker. Og det her gjør jeg er ikke skolert, så det her gjør jeg helt sikkert ikke riktig. Men det sånn jeg lager julienne. Så først så skjærer jeg det halvt, og så skjærer jeg de skiver sånn. Så skjærer jeg den i skiver. Sånn, og så tar jeg hver og en av de, og skjærer ned, så det blir sånn. Og her, hvis det noen som vet virkelig hvordan man gjør det her enkelt, så vil jeg veldig, veldig, veldig gjerne lære det av noen. Send meg en snap eller en link eller noe. Sånn. Det blir ikke så halvgærent, da. Likevel, mener jeg. Begynner å koke, hører jeg. Deilig. Sånn. Kanskje litt... Nei, vi godkjent som julienne, synes jeg. Sånn. Legger vi de bare der. De skal vi bruke opp etterpå. Så skal vi ha litt nøtter, og vi kan ta de her først. Så skal vi ha vårløk. Tar jeg av den nederste. Så skjærer jeg på skrå. Skjærer jeg oppover på skrå. Og her jo kvesten like god som resten, synes jeg i hvert fall. Sånn. Og så skal vi ha noen cashewnøtter, som vi også skal ta og dele opp litt. Jeg vet ikke hvor mye det var, cirka 50 gram kanskje. Det ikke nødvendig å finhakke det for mye, for man vil jo liksom ha litt av poenget med det her jo å lage litt knas, men jeg vil heller ikke ha hele oppå. Nei, det bare å passe fingrene altså. Sånn, og de trenger ikke være unisone, synes jeg da. Sånn, det blir bra. Og jeg har også brukt salte, for det synes jeg godt oppå. Så det må jeg selvfølgelig ta hensyn til når jeg salter alt annet. Det lukter jo helt sinnssykt. Og som dere sikkert har merket det, så har vi ikke tatt noe salt opp igjen da. Og grunnen til det jo fordi, for det første, vi skal ha de nøttene oppå. Og også fordi vi skal ha... Jeg har brukt fond, som jeg ikke har peiling på hvor mye de salt så det må jeg smake til. Så, that's it. Nå begynner vi faktisk å nærme oss slutten. Jeg lurer på, siden jeg skal pønte med det, jeg lurer på om jeg skal finne å ha det på noe. Det gjør jeg. Jeg holdt på å si, jeg sa i sted at jeg ikke skolert. Det vel kanskje ikke noe vanskelig å se. Men her kan du også selvfølgelig servere med en eller annen type brød, eller baguette, eller et eller annet ved siden av. Så klart. Jeg bare åpner kokosmelka. Slipper å slåss med det i siste lita. Og ikke sant, nå hadde det vært veldig lett å ta kniven og skjært i den. Det tror jeg ikke noe lurt. Sånn. Var den åpen, og den kommer jo til å tykne til suppa. Det gjør også når jeg bruker stavmikseren, så tykner det jo også til. Hvor lenge skal den koke da? 10-20 minutter? Eller noe sånt nå? Da har den her stått og... Så cirka etter 10-15 minutter, så tar jeg den, og så kjører jeg den med stavmikseren. Det kan jeg uten å se på. Sånn. Så skal jeg først ta og smake på den, sånn som den nå. Og den kjempegod. Og den litt sterk. Så hvis du ikke glad i sterk mat, så hold igjen litt på chilien. Men vi skal ha kokosmelka i, og da blir det jo helt sikkert mye bedre. Men da setter vi den på kok igjen. Sånn. Og så rører vi. Tenker jeg den får en fantastisk fin farge. Her kunne du sikkert brukt fløte, du kunne sikkert brukt crème fraîche. Eller det du har i kjøleskapet også mulig å bruke. Men melk vil jeg nok ikke bruke, for jeg kjenner jo nå at det her blir jo en sånn
den tykner jo på grunn av det her. Nå tror jeg skal bytte fra den her til noe jeg kan vispe litt mer med. Den var helt prikkete. Sånn, og så skal jeg smake på den, og da skal vi sjekke for salt og pepper. Vet du hva, den roet seg veldig etter jeg fikk kokosmelka i, så den ble ikke så sterk nå, så kanskje vi skal ligge der vi er. Litt salt, men ikke mye. Yes, baby, der var den. Sånn, og da tror jeg den har begynt å koke, så da er det vel bare å få lagt opp, tenker jeg. Det er det. Kylling oppi. Så litt gulrot. Litt vårløk. Og litt cashewnøtter. Å fy, nå må jeg si jeg er sulten, du. Sånn, se på den da. Hva synes vi om den? Den tror jeg kommer til å smake helt fortreffelig. Den tipper jeg ikke på. Kos dere. Ta vare på hverandre. Og så ses vi. Kos dere med mat og lag mye god mat hjemme.